Jeg tror at vi født onde. Det et fravær av empati og en sterk tilstedeværelse av aggresjon, som jeg tror en barnslig tilstand. Og så oppdragelse en form for avlæring av aggresjon og en tillæring av hensyn til alle og en forståelse for flokkens eller samfunnets behov og at du belønnes som medlem av det samfunnet hvis du gjør som samfunnet vil at du skal gjøre. Jeg tror at det er mye av fundamentet for det vi kanskje ofte tror en slags sånn her himmelsendt moralsk kodeks, men som egentlig bare trafikkregler i et samfunn som nødvendig for at ting skal fungere. Det alltid et spørsmål om skildringer av vold og ondskap går for langt, og at de går utover den funksjonen som skildring av vold og ondskap skal ha i fortellinger, og spesielt innenfor kriminallitteraturen. Og det også noe jeg med Harry Hole-serien blitt beskyldt for. Det en beskyldning jeg tar på alvor, og det også tidvis en beskyldning som jeg har sagt meg enig i. Jeg tror definitivt at volden og skildringen av ondskap, menneskelig ondskap, sadisme, har sin plass i, ikke bare i kriminallitteraturen, men i all litteratur, fordi det en del av den menneskelige tilstand. Så det den overdrevne, detaljerte skildringen av vold som man kan stille spørsmålstegn med. Funksjonen som det skal ha jo i utgangspunktet å vise leseren hva som står på spill. At det en ondskap som skal bekjempes her, og for at man ikke bare skal vite, men skal føle hva den ondskapen så må man riste i leseren. Altså, de må skjønne at dette er viktig, dette har noe med spenningsnivå i hele romanen å gjøre. Men så kommer man selvfølgelig også til et punkt hvor den jobben alt gjort, og man fortsetter å beskrive vold og sadisme. Og det kan skyldes to ting. For min egen del så kan det definitivt skyldes en slags selvbegeistring i sin evne til å skildre denne fysiske volden. På samme måte som en alt for lang gitarsolo, som ikke har noen funksjon i en låt lenger, men bare skal vise hvor flink gitaristen er. Jeg erklærer meg skyldig i det. Jeg erklærer meg også skyldig i en viss fascinasjon og nysgjerrighet på vold og sadisme, som ikke bare handler om fascinasjonen og nysgjerrigheten på offeret, men også på gjerningsmannen.